Velkommen til Pokerprat i Bratislava, Slovakia. Og hvor nå har vi fått med oss ordentlig storfint besøk. Sindre Winge. Tusen takk, tusen takk. Du jo en TikTok-sensation. Du jo Norges nye poker-TikTok-sensation. Ja, det tror jeg du drar på litt, men jeg vet ikke om jeg kan si det, men jeg synes det... Nå har det blitt mange TikTok-videoer ute nå. Det veldig gøy. Seere. Det kjempegøy. Det veldig moro. For de av dere som lurer på hvem denne Sindre Winge han sammen i team med Jonas Melby, våre to unge alibier til å gå rundt og lage content på sosiale medier, og de farter rundt, og dere har jo blant annet også fått noen skikkelige pokerprofiler til å lære dere litt om hvordan man skal spille poker, eller hvordan det? Du, vi har fått mange gode tips, pokertips fra blant annet Frank Løke, og Linni Maestro har gitt oss noen gode råd til hvor man skal gjøre når man kommer til pokerene. Dere har hentet liksom fra øverste hylle, ja, på pokerfaglig. Hva tenker du om det, Sverre? At enhver ting Linni sier må man bare følge, fordi at hun har en usedvanlig evne til å slå ut gode pokerspillere som jeg nesten ikke har vært borte. Og da føler jeg at da får vi gå inn i tilnærmingen her, men jeg vil jo bare si at det morsomste jeg gjør om dagen jo å gå inn på sosiale medier og følge dere, fordi at det jo fascinerende hvordan du kan være en del av et mesterskap her og virkelig føle at du kjenner det på kroppen, og likevel så klarer dere å ha vinklinger og tilnærminger som får meg til å le, smile og ønske at jeg var enda tettere på ting, selv om jeg der på TikTok, Insta, det som skulle være. Vi prøver å inkludere alle målgrupper, så liksom alle skal føle at de har et eller annet å se på her og har underholdning da, når de kommer til oss på bokene. Ja, det viktig å treffe 70-åringene på TikTok, det ikke det? Nettopp, ja. Men apropos underholdning og treffe alle, det som har vært mest sett og mest kommentert og mest klikket på, og nå ser jeg ned på bordet, det en viss glasskrukke dere flyr rundt med på kasino her. Det stemmer. Vi kjører altså en giveaway. Her kan man faktisk vinne et deluxe premium pokerchipset fra poker.no. Da må man gjette antallet chips oppi her, ikke valør, men antall. Og den som nærmest, den vinner chipsetet. Og hvis det flere som tipper det eksakt korrekte antallet, så blir det trekning mellom de da, eller? Jo, det får man se da. Hvis man har både like og subscriber både på YouTube og Instagram og Facebook, så og TikTok. Da har man større odds for å vinne. Dette er veldig bra. Er det tiebreaker? Det en god tiebreaker for øvrig. Ja. Flere subscribes. Ja, nettopp. Liker det. Ja, veldig bra. Men så man må gå inn på sosiale medier for å kunne delta på denne konkurransen. Stemmer. Ligger ute på Instagram og Facebook og TikTok og alt. Så og der finner man det. Og da trykker liker, abonnerer og følger kanalene, og husk på å skrive ned antallet. Og det jo hvor mye tippet du, Sverre? 384, tror jeg at jeg sa. Men det et eller annet... Du hadde en eller annen sånn utregningsmodell på hvordan du kom fram til det tallet, og kan ikke du bare gi meg... Jo, jeg ser jo nå når jeg ser en annen vinkel at jeg sannsynligvis har gått... Jeg føler litt hardt i, for at jeg har jo tenkt at man kan stille opp 40 stacks i høyden her cirka. Og hvis man går rundt, så får man kanskje 6 på først, og så får man 3 i midten, og så kanskje litt sånn... Og så det en del luft som fylles med de stackene. Kommer jeg til 384? Jeg ser nå at skulle jeg gjette på nytt, så hadde jeg sagt 320. 320, ja. Jeg kan jo si at det ingen som har gjettet riktig ennå. Nei. Ingen har gjettet riktig. Så man har flere forsøk, bare skriv og gjette meg. Men jeg tenker jo at jeg veldig glad for at du ikke skal tillegg gjette valørene, for her det jo 25 og 25.000 og 5.000, så sånn, kanskje tiebreakeren skulle vært, hvis du har det rette antallet, så må du vite hvor mye verdi i skjetonger du har der samtidig. Det hadde vært noe. Sier jeg 307 og 14 millioner. Veldig. 14 millioner, ja. Notert. Jeg sier, jeg har dette chipsetet hjemme, det det beste chipsetet jeg har spilt med. Det du skal gjøre å gå inn på Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, trykk like, trykk følge, abonner, og husk på å kommentere hvor mange du tror hvis du vil ha det chipsettet.